Kjære Alverbu, i dag markerer vi krigens slutt. Vi feirer fridommen. 8. mai 1945 kunne nordmenn strømme ut i gatene med det norske flagget. 5 år med krig var over. Norge var igjen et fritt og selvstendig land. I dag feirer vi vår fridom, og vi feirer våre veteraner. Vi heidrer de norske kvinnene og mennene som deltok i heimefronten og i motstandsrørsla, og som kjemper for vår fridom, for vår selvstendighet, for vårt demokrati. Mange kjemper for at vi skal få landet vårt tilbake. I vår kommune har vi flere eksempler på mot og motstand, og vi har flere minnesmerker som markerer den heltemodige innsatsen under frigjøringen av Norge. Regionen vår hadde en viktig posisjon under krigen, fra flyktningtrafikken ytst på kysten til bjørnveststyrkene i fjellene ved Matre. I dag står vi ved minnesmerket over Ingvald O. Eidsheim og KNM Hitra. Ingvald O. Eidsheim utmerker seg spesielt gjennom sin innsats i Shetlandsgjengen. Ubåtjageren Hitra, der Eidsheim var skipssjef, var sammen med søsterskipa Hessa og Vigra avgjørende for trafikken med flyktninger og agenter over Nordsjøen under 2. verdenskrig, mellom Skalloway på engelske Shetland og til det tyskokkuperte Norge. Hitra gjennomførte 45 turer over Nordsjøen, og Eidsheim var skipssjef på 43 av disse, og hver tur med livet som innsats. Mange berget livet på denne måten, og denne transportveien den fungerte til krigen tok slutt og frigjøringsdagen 8. mai 1945 kom. Men fridom og fred kostet. Mange hadde offret livet sitt, og andre var merket for livet. Vi er takknemlige for de som har kjempet for at vi skal få kunne leve i fridom og fred. De kjemper med håp om en bedre fremtid for oss alle. Vi som er født i Norge etter krigen har fått vokse opp i et land med fridom, demokrati og tillit. Disse verdiene har vi bygd vårt samfunn på, og de kom ikke gratis, og de må aldri tas for gitt. Vi må stå sammen, vi må holde fast med våre verdier og bringe dem videre til nye generasjoner. I dag har vi et sterkt forsvar, og vi samarbeider med andre nasjoner vi deler verdier med. Frigjøringen kom ikke av norsk innsats alene. Frigjøringen var et resultat av samarbeid og samhold. Samhold blant nordmenn og samarbeid med våre allierte. Viljen til å bidra til fellesskapet på tvers av landegrenser er sterkt også i dag. Over 100 000 nordmenn har tjenestegjort i utlandet siden 2. verdenskrig. Jeg vil derfor på denne fridoms- og veterandagen av 8. mai 2021 takke alle veteraner som på denne måten har gitt sitt bidrag til å bevare freden. Takk for innsatsen, og nok en gang gratulerer med dagen. Ærede veteraner, gode innbyggere i Nordhordland. Vi i Nordhordland Forsvarsforening gratulerer i dag 8. mai alle veteraner og innbyggere med frigjørings- og veterandagen. Vi står ved minnesmerket til kommandørkaptein Ingvald O. Eidsheim i Eknesvågen i dag. Vi har hatt fred i Norge i 76 år. Den fred og frihet vi har i dag er ikke en selvfølge. Vi minnes alle de som ga sitt liv for freden og de som kjempet for vår frihet under 2. verdenskrig. Vi minnes også de som har gitt sitt liv for freden i utenlandstjeneste, og hedrer de som har tjenestegjort for Norge i fredsoperasjoner i urolige deler av verden for å opprettholde fred blant ulike folkegrupper. Spesielt takk til alle krigsseilerne som fremdeles ikke har fått den kompensasjon de fortjener for alle de farefulle år på sjøen under 2. verdenskrig. Mange opplever krig og flukt også i dagens verden, og de trenger vår hjelp for å løse konflikter, både økonomisk og med kvalifisert personell. Norge trenger i dag et troverdig nasjonalt forsvar som kan ivareta vår frihet. Jeg vil til slutt minne om at Sovjetunionen var med på å gi Norge sin frihet under 2. verdenskrig ved å frigjøre store deler av Finnmark fylke. Dette takker vi den tidligere sovjetmakten for. Den samme gode nabo viser i dag med sitt nye regime en noe mer aggressiv tilnærming overfor Norge.
Vi må derfor heller ikke glemme og ignorere. Aldri mer 9. april. Arnulf Øverland, han sa, du må ikke sove. I dag markerer vi 76-årsdagen for frigjøringen av Norge med å ære, hedre og takke alle våre veteraner. Takk.